Oi, oi, oi. Excuse my appearance. Altså, jeg ser jo ikke ut. Det er søndag i dag, og jeg klarte ikke å la være å vise dere hvordan stedet mitt ser ut nå. Fordi jeg har rydda i hele dag. Jeg har rydda, jeg har organisert alle klær, jeg har organisert alle rom. Selv de rommene som jeg ikke egentlig bryr meg om. Så jeg må vise dere nå. Jeg har skrubba badet. Jeg mener stå på alle fire, skrubbe overalt. Og så må jeg faktisk vise dere det. Jeg har også kjøpt noen nye ting, for Rikke og jeg var på Hercules, et kjøpesenter i går. Men velkommen til en ny vlogg. Grunnen til at ikke det kom noen vlogg nå på søndag, det er fordi at jeg har jobbet med neste søndags video. Men ok, jeg er ikke helt ferdig, men vi kan starte nede. Som dere ser, litt sånn puter og sånn her. Jeg har lyst til å starte her nede, fordi det første jeg begynte å rydde var kjøkkenet. Nå ser det helt nydelig ut. Det er blankt her, det er fint her. Alt er vasket, absolutt alt sammen. Til og med her borte, gjort om litt her. Her har jeg friske blomster, og jeg har vasket lyskroner, jeg har vasket bordet. Før så kjøpte jeg friske blomster hver fredag. Så skulle jeg liksom kose meg unna, altså jeg har ikke dusjet heller. Det ser dere sikkert, jeg har veldig dårlig self-tan, og jeg har veldig fettete hår, og jeg tenkte egentlig jeg snart skulle begynne på spa-dag. Men det jeg tenkte jeg skulle ta opp igjen, det var å kjøpe friske blomster hver helg. For jeg føler meg så mye bedre når det er fint rundt meg. Shit, nå ser jeg en ting jeg ikke har vasket, som jeg ikke kommer til å begynne å vaske heller. Som jeg sikkert ikke kommer til å vaske før jeg flytter ut. Se på vinduene mine. Æsj! Ok, vi går videre. Vi går over til stua. Her har jeg faktisk fjernet litt puter. De ligger der enn så lenge, men sånn ser det ut her nå, ommøblert litt. I neste vlogg så viser jeg dere hvor jeg kjøpte disse. Superfine, billig. Og så har jeg sånne rosa-hvite tulipaner. Sykt fint. Jeg har til og med tatt alle sofaputene, vendt de, byttet om på de og banket de. Og det er en treningsøkt. Og så flyr vi over hit. Her har jeg også gjort om litt. Jeg har kjøpt enda en sånn krukke til å ha der. Fiksa en blomst oppi der. Den er fake. Men det tenker jeg det er det ingen som ser, og jeg bryr meg ikke. Jeg skal teste det litt, se om jeg liker det. Akkurat nå så står det to søppelsekker her som er fylt med klær, men jeg har allerede levert 5 søppelsekker. Så det er helt vilt mye klær som har gått ut, og da tenker jeg, jeg vil også kanskje ha noe nytt. Jeg er jo veldig sånn at hvis jeg liker en ting, så kjøper jeg det i alle farger, og så bruker jeg det hele tiden. Jeg kjenner at jeg skal bli flinkere til å variere litt outfits og sånne ting. Jeg har vært på noe i det siste som har liksom gitt meg litt inspirasjon til å se litt kulere ut. I dag er et unntak, for det er søndag. Da kan man gå akkurat sånn som man vil. Nå skal jeg ta dere med inn på, nei, inn på her. Her er jo vaskerommet mitt, og jeg har blitt så gæren at jeg til og med har vasket teppene mine, altså. I dag har jeg vasket alt som er. Nå er gjestesengetøyet i tørketrommelen, og den matta jeg har på badet er i vaskemaskinen. Men her nede har jeg også vasket. Og da kan vi gå inn på gjesterommet. Den der skal faktisk kastes, og vet du hvorfor? Den har jo stått ved dusjen, og så har den blitt sånn skikkelig, skikkelig stygg. Og den er gammel, så den må jeg kaste nå. Her er gjesterommet mitt, og her har jeg egentlig ganske stor plass. Jeg vet ikke helt hvordan dere gjør det, men her i Skien er det ikke veldig normalt at vi sover hos hverandre. Dette er jo egentlig bare et gjesterom generelt, for det må man liksom ha, men det er aldri noen som har sovet her. Jeg tror noen har sovet her en gang. Jeg lurer på om det var meg. Nei, det er noen som har sovet her en gang, men jeg har jo aldri liksom, ja, samme det. Vi skal inn i skapet, for her har jeg gått gjennom, her hadde jeg masse ytterjakker, og det har jeg fortsatt. Men jeg har gått gjennom alt, og jeg har sortert. Jeg har faktisk ikke, altså de eskene som jeg har der oppe. Jeg har ikke gått gjennom de enda. Det skal jeg gjøre litt senere, tror jeg. Og til dere som nå blir irritert på meg for at ikke jeg tok dere med på denne prosessen, jeg skal være så ærlig og si at jeg har jobbet så sykt mye i helgen. Jeg ble ferdig liksom i går kveld, lørdag, natt til søndag med det jeg skulle. Så jeg kjente at i dag trengte jeg rett og slett, og jeg trenger det fortsatt, å bare rydde og sortere, for det er jo noe av det beste jeg vet. Det er ingenting som gjør meg mer lykkelig enn å rydde, sortere. Altså, jeg må ha kontroll på alle rom. Ikke bare liksom der hvor jeg oppholder meg. Jeg må ha kontroll på alle rom. Elsker å rydde, hater å vaske. Men jeg kjente at jeg trengte den der tida for meg selv i dag, og så kunne jeg heller vise dere liksom resultatet. Ok, vi går inn her. Nå har jeg ikke noe før-bilde, men det her så helt katastrofe ut før. Jeg har ommøblert i alle hyllene, sånn at det liksom er delt inn annerledes. Nå er verktøykassa mi der. Det her er ekstra ledninger og sånt nå der nede, og faktisk en Xbox. Men så har jeg fått hengt opp ekstra jakker, som jeg bruker veldig mye. Og det er litt sånn kortere jakker, og de henger her.
I skapet ved siden av så har vi litt frakker, litt andre jakker, og det skal også sies at det henger jakker der inne som er veldig gamle. Det er mange av de jakkene her jeg ikke kan bruke lenger, også fordi at noen har ekte pels, og det her er gamle jakker som sagt. Det er ekte pels på de, så jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med de. Kanskje, jeg vet ikke. Noen ekstra jakker også, som dere vet, det der er jo den Cederico-jakka mi, og så har jeg en gammel Parajumper. De er på en måte der, jeg vet ikke om jeg, er det liksom lov å selge sånt nå? I don't know. Jeg bruker de jo ikke, og jeg kommer aldri til å bruke de igjen i hele mitt liv, så jeg vet ikke om jeg skal selge de, eller hva jeg kan gjøre med ekte pels. I hvert fall så har jeg da frakkene mine her. Det her er to sorte frakker. Her har jeg noen beige frakker. Den her, åh, den her er god. Den hadde jeg faktisk glemt, ikke sant? For det har ligget inni her. Litt sånne der regnfrakker og litt sånne praktiske ting. Under her så har jeg da satt noen ekstra sko, fordi at jeg trengte den nederste hylla til ekstra vaser. Jeg har jo veldig mye vaser. Da er vi egentlig ferdig her inne, og kan vi gi oss opp. Er vi ikke ferdige her nå da? Jo, da kan vi gå opp igjen. Og oppe, det er nok ikke kjempestor forskjell for dere her, men jeg har støvsugd som ei gud. Soverommet, jeg har byttet på senga, best jeg vet. Ikke reide opp, bare byttet på den. Jeg har jo astma, jeg vet ikke om dere har fått med det de siste vloggene, men jeg har veldig kort pust. Og så er jeg litt hes, og så må jeg liksom hente meg inn, fordi når det er kaldt ute, det er verste tida, fuktig og kaldt. Helt forferdelig for astmaen, og samme er det hvis man har et støvete soverom. Så på soverommet her, her er jeg veldig streng. Her tar jeg hele tiden støvsuger og prøver å holde det liksom rent. Dunker, puter og alt det som er. Så nå skal det i hvert fall ikke være et fnugg av støv her. Til og med de der dunket jeg i sted. Jeg har tatt frem Nintendoen min. Og nå er det fint og fresht her. Bade. Jeg har litt igjen her, holder på her inne. Men jeg har vasket det gulvet, altså det skinner jo så rent. Jeg skal vaske dusjen når jeg står i dusjen, men her sto jo den der som jeg har satt nede. Den har jeg fjernet, og jeg har vasket hele veien inn her. Holder på å vaske søppelbøtta. Jeg har også begynt å gå gjennom skuffene mine. Det eneste jeg har fått tatt til nå, det er hårpleieskuffen min. Nå har jeg satt alle produkter jeg faktisk bruker ukentlig her, sammen med Olaplex der. Den skal jeg ta etterpå. Vasket alt oppi. Tror kanskje at jeg har det helt greit oppi her også. Ja. Looks good! Til og med så har jeg vært her inne på mitt walk-in closet. Jeg vet ikke om du kan kalle det det. Det er egentlig et rom som ikke er noe annet enn nå et skap. Jeg har gått gjennom klær, jeg har gått gjennom sko, jeg har gått gjennom veskene mine som står der, og alle klær som står her. Så nå begynner det egentlig å se bra ut overalt. Jeg skal gjøre resten ferdig nå, men jeg hadde bare lyst til å vise dere hvor sykt bra det sovet her nå. Jeg kjenner at jeg gleder meg til mandag, altså i morgen, fordi da kan jeg liksom våkne opp og bare vite at det er ingenting som henger over meg. Jeg kan kun jobbe og gjøre akkurat det jeg trenger å gjøre, og ikke tenke på at det er rotet det i rommet ved siden av. Jeg er jo litt skadet når det gjelder organisering og renhet, at ting liksom lukter godt, at ting er fresh. Ting må være fresh rundt meg hele tiden. Og en ting til! Jeg har jo hengt opp de her! Husker dere, jeg hadde en sånn her wall of fame, som jeg kalte det før, hvor jeg sånn setter alle store prosjekter jeg gjennomfører. Nå har jeg jo hengt de opp igjen, og det synes jeg egentlig var litt hyggelig, fordi sånn som de prisene og sånt, vet du, de har jo jeg bare lagt ned i den skuffen der. Så nå er det liksom litt hyggelig å faktisk få på plass de tingene som jeg er veldig stolt av. Det er flere ting som skal opp der, for å si det sånn! Men her har jeg da fiksa det. Jeg har ryddet hele veien her. Jeg har satt opp noen blomster her faktisk, for det, hvorfor ikke? Alle Kaia-nyheter står her. Jeg skal faktisk vaske koster etterpå, og så leter jeg etter nye sånne her til å ha kosten i. Hvis dere vet om noen nye sånne her, da tenker jeg egentlig bare noen helt klare noen eller noe sånt nå. Jeg flytter så mye på de her frem og tilbake. Og de her, åh, vet du hva? De er så tunge. Så hvis dere vet om noen sånn, så tips meg gjerne om det. Så ja, jeg har litt igjen, men fy fader for en effektiv, bra, jækla søndag. Jeg skal snart dusje, jeg skal stikke ut med de klærne, jeg skal gjøre litt sånne forskjellige ting. Men jeg vil bare vise dere det. Og så tenker jeg at vi heller ses i morgen. Kan hende jeg tar dere med litt på spa-søndag. Hvis ikke, så ses vi igjen i morgen, og så starter vi den jækla uka her. Dritbra. Jeg tror det blir bra i hvert fall. Det er den deiligste følelsen i verden. Jeg tok med den her nå bare fordi at jeg brukte den akkurat opp. Se, it's totally empty. If you want a expensive but fabulous hårkur. Hair cure. Ja, hårkur. Så burde dere faktisk sjekke ut den her fra Orib. Jeg har hatt den her i nesten et år. Så hvis du har lyst til å investere i noe veldig, veldig bra for håret ditt. Hvis ikke, så er jeg også veldig glad i hårkuren fra Defy Damage. Altså den som har i dusjen, den er også ganske dyr da. Men jeg elsker de produktene, og den her har vært helt nydelig. Jeg har kjøpt en ny en, for de selger den på Lyko.
Også brukt Dr. Brandt Microdermabrasion. Beste peelingen til ansiktet når du vil ha en skikkelig, skikkelig peeling. Elsker den her. Jeg skal legge ansiktsmasker og sånt nå etterpå, men jeg tar håret først. Jeg skal gi det så mye pleie. Jeg har faktisk ikke testet de her dråpene. Dette er Olaplex nummer 7. Bonding Oil. Ikke testet den. Kanskje jeg skal gjøre det? Hvis ikke, så tenker jeg at jeg skal ta Leave-In Repair nummer 6. Nummer 6 eller nummer 3. Jeg skal putte de i håret hvertfall. For damaged hair, apply to damp towel hair. Kanskje jeg skal ta den her da. Da tar jeg den nummer 3 i dag. Jeg tester jo alltid ut masse forskjellige og nye produkter på spa-søndag. Men det er liksom min ride or die som alltid er i skuffen min. Og wet brush også. Sykt bra til et hår hvis du liksom har litt skadet hår som kan være litt vanskelig å børste etter du har vært i dusjen. Den er så skånsom og fin. Dere vet også at hver gang jeg ser på YouTube og jeg ser andre ha spa-søndag, så føler jeg meg bra. Jeg føler meg så bra når jeg ser liksom andre liksom, oi, ta vare på seg selv. Jeg synes det er så digg å se på, ja. Jeg kliner på med denne her, for jeg skal ingenting i dag. Jeg skal bare pleie alt som er. Sånn, og så skal jeg bare teste. Hvorfor ikke? Jeg tar litt olje også, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det lukter dritgodt. Det lukter litt sånn polkagris. Nei, godteri. Jeg vet ikke, jeg minner meg om et eller annet godteri. Det er så nærme på en boobslip her nå. Det er helt sykt. Nå tror jeg jeg skal ta hudpleien min uten dere faktisk. Bare for å avslutte hele den dagen her. Sette på en serie. Jeg skal begynne å planlegge hele neste uke også i dag. Så jeg gjør det. Og så ses vi igjen i morgen. I morgen tidlig så skal jeg også fikse neglene. Det er egentlig også derfor jeg vasket i dag. Fordi jeg vasker ikke med helt nye negler. Bye! God morgen. Klokka er blitt 7:50. I dag sto jeg opp 6:30. Jeg har ikke peiling hvorfor jeg sto opp så tidlig. Men jeg har hvertfall fått dusja. Jeg har fønnet håret. Nå skal jeg stikke til neglene mi. Vi har time om 20 minutter. Så innen jeg kommer meg av gårde, så tror jeg egentlig bare vi må stikke. Jeg føler at det her har blitt en skikkelig sånn spa. Altså det er så vanskelig å vlogge når det er så mørkt ute. Men det har blitt en skikkelig spa-vlogg, og vi fortsetter! Oi, se! Når jeg kom ut nå, så har det jo snødd masse i dag. Og jeg bare, igjen så kjører jeg joggesko-stilen. Jeg vet ikke helt hva jeg har gjort, altså. Men jeg har gjort noe med innstillingene på kamera, som gjør at kvaliteten er litt annerledes. Jeg redigerte jo som sagt søndagens vlogg i helgen. Der skjedde det noe på et tidspunkt, og da så jeg bare at hele kameraet ble skikkelig dårlig. Men søndagens video er skikkelig koselig. Jeg stikker inn på barnerommet mitt, hjemme hos mamma di. Dere har vært på rommet mitt der før, men det her er barnerommet mitt, så det er masse bilder og sånt nå, som er veldig hyggelig. Og jeg må også huske å ringe en arkitekt i dag. Kanskje jeg skal gjøre det med en gang? Hva er klokka? Kanskje litt tidlig. Jeg kan gjøre det når jeg sitter nede hos Annas Beauty Place. Jeg vet ikke helt om jeg skal gjøre det sånn som jeg sier det nå, men jeg har jo tegnet huset mitt i hodet mitt veldig lenge. Jeg tegnet det også på papir veldig mange ganger. Så jeg vet jo egentlig akkurat hvordan jeg vil ha huset. Så jeg tror kanskje at det er en bedre løsning for meg enn at noen andre skal tegne det for meg. Åh, jeg vet ikke. Jeg er fortsatt trøtt, kjenner jeg. Jeg kjenner at hele ansiktet mitt er hovent, og hodet mitt har ikke koblet helt på enda. Vi sees nede hos Anna's Beauty Place. Kjør du! Det går fint. Altså, det er så mange sjåfører som er så redde med en gang enten at det kommer litt snø, eller at det er... De tror det er trangt. Det er 6 meter breit her. Vi kommer forbi begge to. Nei, vi ses der nede. I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to? Herregud, jeg rakk det. Se på den fine butikken deres. Her er en liten ventegruppe. Alle diplomer her. Award-winning team! Hey! Ja, det her blir bra faktisk. Sånn her. Nå har vi et før. Jeg glemmer alltid å vise dere før. Det kunne ikke sove i dag.
Du våkna 4:30, at du ikke sover lenger. Nei, jeg våkna 6:30. Jeg vet ikke hva det var jeg heller. Nei, 6:30 da. 4:30, det var jo veldig tidlig. Ok, nå skal jeg ha litt me time. Jeg spotter en Kaja leppestift. Hvem farge har du? Honey elixir. I forrige video når jeg var her, så var det så sjukt mange av dere som sa at det her er min lost sister. At vi var helt like. Og vi var faktisk ganske like der, og det ser jo liksom så likt ut når alle bare går med munnbind. Ja, ikke sant? Men nå ser vi ikke like ut, nå har du sminket deg, ikke jeg. Og det her er alltid vanskelig, jeg sitter og tenker og ender opp med det samme hver gang. Alle tar alltid kjefter så på meg, fordi at de vil at jeg skal ha den der kaffen-shape. Men jeg vil ikke ha det, så la meg bare leve. Jeg synes det er finere til mine fingre, for det er sånne små pølsefingre, og da er det finere å ha litt rundere formet. Ja, du har mer spiss igjen. Hadde jeg ikke det sist? Nei, vi hadde litt rundere sist. Kanskje litt spiss i det da? Spiss i det, ja. Ja, jeg skal teste noe nytt. Jeg skal teste paraffinbehandling. Det er nytt for dere også, ikke sant? Ja. Ja. Det blir gøy, så skal jeg putte hendene ned i en sånn greie. Ok, nå skal vi på med paraffinbehandling. Det er den der maskinen som står bak der. Nå tar du på serum. Mm-hmm. Så deilig. Maske. Maske? Mm-hmm. Håndmaske. Det lukter kaos. Gjør det? Og det skader ikke neglene eller noen ting, noe som du akkurat har fiksa din. Hva gjør liksom det her? Skal det gi fuktighet? Ja, som regeneration også. Ah, så hvis du har, solskader og sånt. Du vet at første tegn til aldring syns på hendene. Så setter skal jeg spre fingrene? Litt mindre sånn, ja. Okay. Det er varmt da. Ja, det er det. Oi. Ut og bare vent her. Og selvbrenning skal se mye bedre ut etterpå. Åja, så ikke det blir sånn tørr og sånn. Du kapsler liksom den maska inne i voks. Ja. Kult. Og den varmen hjelper å gå dypere ned i huden. Ja. Det er så gøy. Dette må jeg sette av tid til hver gang. Dette er jo sykt digg. Vent litt. Sett inn. Sånn, sånn. Nå skal jeg sitte her. 15 minutter. 15 minutter. Det blir 15 minutter telefon-detox. Ja, det er litt deilig. Shit, altså vet dere hvor digg det der var? For det første så har jeg jo helt nye, freshe negler. Jeg tok en litt sånn fresh farge den gangen her. Og for det andre så var jeg så kald på hendene. Oi! Så det å dyppe det ned i sånn litt sånn varm lunka voks, så digg. Og hendene mine kjennes ut som en barnerumpe. Det er helt nydelig. Nå skal jeg faktisk teste å legge self-tan på senere og se hvor bra det blir. For det skulle vist bli veldig sånn jevnt og fint på knokler og sånt nå. Så digg! Nå stikker vi hjem. Jeg er sykt sulten. Klokka har blitt 11. Nå skal jeg spise lunsj. Jeg tror faktisk ikke dere vet hvor sykt deilig jeg synes det er å komme hjem til et rent hjem. Det er helt sykt hvor obsesst jeg er med det. Men herregud, jeg har aldri testet paraffinbehandling eller voksbehandling noen gang. Så det her var jo en helt ny opplevelse, men det kjennes ut som jeg har en sånn film på hendene med bare masse fuktighet. Det her var helt nydelig etter all antivaks som man bruker nå. Jeg var litt kjapt ut på butikken bare for å kjøpe litt avocado, og selvfølgelig kokos, og selvfølgelig vaniljemelk, alt jeg alltid kjøper. Dette er bare påfyll. Måtte også ha en Stratos. Nå går jeg tilbake til den originale Stratosen, og jeg har spist den der, dere vet, den her karamellstratosen så lenge. Jeg er ikke så fan av den her lenger, nå liker jeg den originale. Den har alltid vært best, og den forblir den beste. Jeg er også sykt glad i Troika, av alle ting. Litt vaskemiddel, skinke, that's it.
Ok, jeg tror egentlig at jeg bare skal spise og avslutte videoen her, for det er mandag, jeg har dritmye jobb jeg skal gjøre i dag. Jeg har også en veldig spennende uke foran meg, og så må dere ikke glemme heller å gå inn og se på episodene av bloggerne. Der hilser dere på både mamma, pappa, broren min og alle sammen denne uka her. Og så ses vi igjen neste søndag, da er det enda en ny vlog. Hvis dere likte videoen, så gi den en tommel opp. Altså, jeg har et lite mål også om å nå 100.000 det året her. Jeg håper vi kan nå 100.000 her på kanalen. Da skal det skje noe fett, tro meg. Da skal jeg gjøre noe sykt fett. Vi snakkes! Ha det!